Jenter, nå må dere se på meg. Dere må skaffe dere en prest. Gutter, dere må skaffe dere en prest. Har du en prest i livet ditt? Det det som titelen min i kveld. Du trenger en prest. Og da svarer vi, «Hø, hvorfor vil du presse meg til å få en prest? Jeg går jo i en frikirke der vi ikke tror på prester. Prester, det sånne rare gamle menn, og nå det også noen rare damer, som går med rare klær, og jeg vil ikke ha noe med prester å gjøre.» Men jeg kan si deg, likevel så trenger du en prest. Men prester, det var vel bare noe de hadde i det gamle testamentet. Vi som tror på Jesus, vi trenger ikke noen prest. Vi kan jo gå rett til Gud. Likevel, du trenger en prest. Men er vi ikke på en måte alle prester? Peter skriver jo at vi er blitt et kongelig presteskap. Du har rett, men likevel så trenger vi en prest. Har du en prest i livet ditt? Det kan være fint å bli gift, men det er mye viktigere å ha en prest. Det kan være fint å få barn og barnebarn, men det er mye viktigere å ha en prest. Alle trenger en prest. Og ordet prest, det kommer fra det latinske ordet pontifex. Og pontus, det betydde bro, og fex, det betyr bygger eller skaper. Så hva får vi da? Jo, da får vi det som vi ofte synger i Spiren, brobygger. Brobygger, tømmermann, synger vi. Og den beste talen om hvilken prest vi har, den har vi nå hørt fra kapittel 7 og kapittel 8 av Hebreerbrevet. For den presten jeg snakker om, som vi trenger i livet vårt, den er selvfølgelig Jesus. Og hvis dere hørte nøye etter, så har ikke Jesus noen kirke her på jorden, eller et tempel her på jorden, der han gjør tjeneste. Men han har en helligdom i himmelen. Og der har han... Og før jeg sier mer om det, så må vi tenke, må vi spørre oss selv, hva betyr det at Jesus måtte dø? Hva betyr det at Jesus måtte dø? Det var en av de vanskeligste spørsmålene for Jesus sine disipler etter at han hadde dødd. Og de forsto at Gud må se ekstremt alvorlig på synden hvis det var nødvendig for Gud selv å dø. Og derfor så gjorde det det så vondt for Paulus. Og han, når han mer og mer skjønte at det var på grunn av Paulus sin synd at Jesus døde. Men det var ikke bare på grunn av menneskets synd at Jesus måtte dø, men det hadde også synden hadde ikke bare ødelagt på jorden, men den hadde skapt forurensning i himmelen. Det var noe som måtte, og jeg forstår ikke hvordan det kan skje, men jeg vet hvordan opprør forurenser. Jeg ser det på barna mine. Med en gang opprøret starter, så går humøret ned. Spesielt jo yngre barna er, jo lettere ser man det. Men når man blir eldre, når man blir voksne, når jeg har opprør, så kan jeg prøve å plastre over det og skjule det med litt smil. Men
Men gleden ble borte på et øyeblikk. Og sånn var det også i himmelen. Når Satan og hans engler gjorde opprør, så var det noe som ble skadet. Det kunne aldri bli så fullkomment og rent som det var meint å være, før det ble en gjenopprettelse, før det ble en rensning. Og sånn at når vi hører denne helgen om at Gud taler til oss gjennom Jesus, så er det veldig viktig at vi tenker ikke bare på at ja, Jesus holdt en tale til oss i bergprekenen, eller Gud minner meg om å bake en kake og gi til naboen denne uken. Sånne ting kan Gud tale til oss i. Men Gud taler til oss gjennom alt det som Jesus er. Og han taler til oss gjennom fremfor alt om at Jesus måtte dø. Jesus, og flere var inne på det i formiddag, Jesus måtte gå gjennom lidelse for å fullende denne frelsen som er så mye bedre, og som vi hører om denne helgen. Og jeg vet ikke om dere la merke til det, men når kapittel 8 ble lest, Hebreerne 8, så er det et veldig interessant ord. Det aller første ordet i kapittel 8, der står det: hovedsaken i det vi taler om her. Det er sjelden ofte at, eller en del av Bibelens bøker, kan det være vanskelig å vite hva som egentlig er hovedsaken. For det er litt sånn all over the place. Og spesielt når Peter skriver, og så hopper han fra sak til sak. Og hva er liksom hovedsaken? Men her, midt inni her, midt i brevet, så stopper forfatteren opp, og så sier han: hovedsaken i alt det som jeg har prøvd å si frem til nå, det er: en slik øverste prest er det vi har, og han har satt seg på høyre side av majestetens trone i himmelen. Tenk at vi har fått en som bygger en bro fra Emilys hjerte, fra selve kjernen av det som Emily er som person, og til kjernen av Gud. Man kan ikke si det engang, for Gud er bare kjerne. Det er ingen utvekster på Gud. Han er seg selv. Men du får, Emily, ved Jesus så er det bygd en bro. Og den broen ble bygd ikke bare ved at han døde på korset, men Paulus uttrykker det sånn at du skal så mye mer bli frelst ved Jesu liv. Og det leser vi også i Hebreerne brevet, at vi har en prest som alltid ber for oss. Det var en stor hjelp i mitt liv, når jeg så det at jeg kan bli frelst, jeg kan bli redde ved det livet som Jesus har i dag, 2019. Mange år av mitt kristenliv så tenkte jeg at jeg skal bli frelst ved å tenke på det livet som Jesus levde i Nazaret når han var 18 år og 26 år. Og det er herlig å tenke på hvordan Jesus levde når han var menneske på jorden. Men nå ser jeg at Jesus sitter ved Guds høyre hånd. Han er midt i sentrum av kontrollsenteret for universet. Og der ber han for meg. Vi må lese det en gang til. Hebreerne 7.
Og vi leser fra vers 23. Der ser vi at alle de prestene som var før, noen av dem var gode, noen av dem var dårlige, alle av dem var svake mennesker, og så alle døde. Men vers 24, Jesus har et prestedømme som ikke tar slutt, fordi han er og blir til evig tid. Derfor kan han også fullt og helt frelse dem som kommer til Gud ved ham, fordi han alltid lever og går i forbønn for dem. Så det Gud vil at vi skal se det så klart, at alltid når vi for eksempel spør ektefellen vår, kan du be for meg? Eller hvis vi spør våre søsken i troen, kan dere be for meg? Så vet vi, kan dere være med og be? Men jeg kan egentlig ta det rolig. Jesus ber allerede for meg. Jesus er allerede i denne situasjonen. Det er veldig flott å be andre mennesker om å be for oss. Men hvis vi ikke hører at Gud taler til oss med sønnen og sier, jeg ber allerede for deg. Jeg holder på å be om at du skal bli frelst. Jeg skal be om at det skal være tålmodighet som strømmer ut fra deg i dag. Jeg ber om at du skal bli satt fri fra det som binder deg og det som tynger deg ned, slik at du fritt kan tjene meg blant menneskene. Vi blir frelst på grunn av denne herlige presten som vi har. Men nå har Kristus fått en langt høyere prestetjeneste, siden han er mellommann for en pakt som er så mye bedre og hviler på bedre løfter. Hvis det ikke hadde vært noe å utsette på den første pakten, hadde det ikke vært bruk for en annen. Men Gud har noe å utsette på folket når han sier, «Se, dager skal komme, sier Herren, da jeg oppretter en ny pakt med Israels hus og Judas hus. Ikke som den pakten jeg sluttet med fedrene deres den dagen jeg tok dem i hånden og førte dem ut av Egypt. For de ble ikke stående i min pakt, og jeg brydde meg ikke om dem, sier Herren. Men dette er pakten jeg vil slutte med Israels hus i dager som kommer, sier Herren. Jeg vil legge mine lovbud i deres sinn og skrive dem i deres hjerte. Jeg skal være deres Gud, og de skal være mitt folk. Det har vi lest tidligere i kapittel 2. Han skammer seg ikke over å kalle oss sine brødre og søstre. Så mens jeg står her og taler til dere, så skjer det ting i himmelen. Og vi må ikke tenke på at himmelen er noe langt vekke, langt ute i universet. Det er bare at den er veldig nær oss. Bare i en annen dimensjon. Veldig nær. Og når vi er født på ny, så er vi satt med Gud i himmelen. Men mens jeg for eksempel står her og taler, så kan noen si til Gud, åndskrefter sier til Gud, Se Konrad som står der og taler. Se på alle feilene hans. Se på alle gangene i løpet av den siste uken, den siste måneden, der han ikke levde alt det som han har talt om til andre i 20-30 år. Ser dere for dere bildet? Og så sitter der en
ved siden av Gud som sier kanskje det er rett det du sier, kanskje det er feil, men Konrad er broren min. Han er min familie. Og så kommer det videre at i vers 12, for i nåde vil jeg tilgi all uretten deres. Ikke bare noe, men all uretten, og ikke lenger huske syndene deres. Så når anklageren kommer, og vi vet hvem anklageren er, så sier Gud, neimen dette har ikke jeg sett, dette har ikke jeg hørt noe om. Dette husker ikke jeg, fordi vi har en prest. Fordi vi har en som ikke bare var en prest, men også var et offer, et fullkomment offer, til soning for all verdens synd. Og vers 11 hopper jeg over, tror jeg. Ja. Da skal ingen lenger undervise sin landsmann eller sin bror og si, kjenn Herren, for de skal alle kjenne meg, både små og store. Så det å få en egen prest, det trenger vi ikke vente med, som sagt. Og det er viktigere enn å bli gift. Et vers til slutt. Det leste vi også nå. Siste vers i kapittel 9. Vers 27. Slik alle mennesker må dø en gang og siden komme for dommen, slik er også Kristus offret en gang for å bære syndene for de mange, og siden skal han for annen gang komme til syne, ikke for syndens skyld, men for å frelse dem som venter på ham. Og det var en veldig hjelp for de kristne som mottok dette brevet, som kom under stadig sterkere skvis i de romerske forfølgelsene. Jesus kom igjen. Vi venter på han. Og det, sånn er det når vi, en viktig del av det å bli kjent med Jesus, det at han virker i oss en lengsel etter å få se han. At han kommer, og at han stopper denne verden i den ødeleggende retning som menneskene har tatt den. Og da tenker jeg veldig lite på miljøkampen, men jeg tenker veldig mye på hvordan vi som mennesker er fryktelig stygge mot hverandre. Spesielt er det lett for oss å være stygge mot de som vi bor sammen med. Har dere merket det? Det er lettere å kanskje ha respekt for andre mennesker enn de som vi bor i familie med. Jeg ser noen som smiler, at de kjenner seg igjen. Og det er sånne som oss, som Jesus kom for å frelse. Det er sånne som oss, at han kan hjelpe når vi blir fristet. Og derfor så håper jeg for oss alle, håper for alle oss voksne, at vi reconnecter med presten vår. Og for alle barna som er her, ungdommene som er her, at vi sier til Jesus, jeg vil at du skal være presten min. Jeg vil ikke la
vennene mine, aller minst vennene mine på skolen, få styre, være et hinder for meg i å bli kjent med Gud. Og jeg vil ikke at venninnene mine i menigheten skal være et hinder for meg med, i å bli kjent med Gud. Men jeg vil at av hele mitt hjerte søke Gud gjennom Jesus. Den beslutningen håper jeg at alle vil ta. Fordi at, og hvorfor kan jeg si det? Jo, det er et vers som vi leste når dere var ute på barnemøte, enten for å høre eller for å hjelpe. Det står at Gud ville føre mange barn til herlighet. Og når Gud tenker på mange barn, så er det mange flere enn de som er her nå. Gud vil ha med alle. Og når vi har fått høre invitasjonen fra Gud, sånn som vi har hørt denne helgen, og hans tilbud til oss i den nye pakt, da kan vi være trygge på at han har satt oss på en skute som vil ta oss den riktige vei til herlighet. For ham og ved ham er alle ting. Vi er meint for Jesus. Det er meningen. Det er den dypeste meningen med vårt liv, er å tilbe han og elske han og tjene han. Og det er derfor det er så meningsfullt å vente på han. Jeg vil ønske at barna mine får gode ektefeller og godt familieliv og trygg og sikker inntekt og så videre. Men jeg vil mye heller at Jesus kom igjen før det. Og når man er ung og ugift, så kan man tenke at lykken er å bli gift. Men Jesus vil vise oss at lykken er å vente på han. Takk, gode Gud, for din nåde. Ordene blir så fattige, men ditt rike består i kraft. Og vi ber om at himmelen må få trenge inn i våre hjerter, at vi ser det som du har gjort og det som du gjør der i himmelen, og at det må tale til oss. Om at du vil hellighet og Guds frykt i våre liv. Hjelp oss til ikke å være likegyldige overfor dette budskapet, kjære Gud, som vi driver bort. Men hjelp oss til å gå i tro og si ja, Jesus. Ja, la det skje. La det skje i mitt liv. Amen.